egentlig så skulle jeg til laks eller andre ting, men her er det jo marken, ser jeg, og her holder de på å rigge seg inn. Blant annet Luftjokk, også en som har tilbudt Bidli. Det er jo disse typiske forhandlere som dukker opp på slike marken som dette. Biltrafikk er det også i området. Nå er det ikke alle som liker det. Men de står likevel og selger bare i alle varianter nesten. Og vi får bare bevege oss videre. Her blir det sitteplasser og det er også servering. Og her er andre som har andre produkter igjen. Og vi fortsetter videre. Her er det pølser. Det er jo et typisk produkt på et slikt marked som dette. Men det finnes også det her god mat, som vi ser. Så her er det bare å forsyne seg, eller kjøpe rettere sagt. Og så finner vi noe annet. Fine produkter. Kanskje hjemmeprodusert. Jeg lurer på om jeg skal ta en prat med denne damen og høre hva er dette for noe. Og hvordan blir disse fremstilt. Så vi får høre hva hun har å fortelle. Ja, du har veldig mye fint her. Ikke minst, hva du kalte det for, fjellblomster. Vildblomster. Ja, fjellblomster. Og mesteparten av det du viser frem her, det er ting du selv har laget. Ja. Ja. Fjellblomster er jo litt spesiell, med at det er planta fra Finnmark. Ja vel. Kan du fortelle hvem du er? Jeg heter Elin Moldekleiv, bor i Laksa. Og du har drevet mange år med den her? Ja, jeg jobber i 30 år med vildblomster. Ja, og nå skal du stå her noen dager i Laksa og selge? Ja, på hjemplassen. Ja. Selger du mange andre steder disse produktene? Jeg har selgt litt på Nordkapp og litt sånn. Forskjellige. Og det går bra med salget? Ja, jeg har holdt på i mange år. Det er jo et litt annerledes produkt. Ja, og litt som særpreget. Ja. Men da ønsker jeg deg lykke til med salget de dagene. Som vi ser så er det mye fint hun har her. Absolutt ting er verdt å øye ha hvis man skal pynte opp litt grann. Men vi skal gå litt videre og se hva andre har å tilby. Og her er det malerier og sånt. Har dette? Vi har ikke fått opp alle bildene enda. Nei. Ja, det er personlig maler Krusmusk som stiller ut her. Produkter, malerier og sånt. Av lokale amatørkunstnere, antageligvis. Og som vi ser, så er det jo mye fint å finne her, for de som har lyst til å pynte opp hjemme i stua. Her er det en som har laget andre produkter, villmarsprodukter og små kister og sånt, som sikkert er verdt å ta en nærmere titt på, for de som har lyst til det. Og så har du jo laget her litt for barna, som også er typisk. Nå akkurat Tivoli fant jeg ikke akkurat her i området, men hvertfall dette tilbudet er. Og her er andre som selger forskjellige ting. Kanskje noe Tivoli, og så er det klær å finne. Mange varianter og størrelser. Mens andre rigger til lydanlegg og gjør klar sin for andre aktiviteter. Jaha, og hva var det du sa de het? Det er Treeforce. Det er gutter fra mellom 15 og 18 år. Så er det... ikke Norwegian Beatles, men de heter Freeman Electric Jam. Jaha, og den... Og så er det oss med gjest. Og dere er... Vidar og Slagsen. Aha. Yes. Ja, da blir det litt kort. Så
Som sagt så er dette litt tidlig, men og man har ikke startet skikkelig opp. Folk ligger seg til det her og der. Og som vi ser så er det enda lite folk å se, men det skal etter hvert bli langt bedre. Men nå så er det lyden som skal testes, og vi skal høre hvordan det etter hvert låter når de setter på en CD med litt musikk i bakgrunnen. Men med folket her er vi i klasse. Musikkonsult skal forberede seg for å tre om en tid. Vi har gjort opptak med, så det skal vi høre etter hvert. Senere sending. Men her ser vi at det begynner å bli litt mer folk og sånt, og mer aktivitet. Før det blir skikkelig omtreden på scenen. Velkommen på scenen! Varm applaus!